I dag skal jeg snakke om hydrogen. Det er ikke så overraskende, for det gjør jeg nesten alltid. Mitt utgangspunkt er at mange for noen år siden ville si hydrogen. Er nå det helt sikkert? Og det jeg vil si i dag er hydrogen, det er helt sikkert. Jeg bruker ofte denne illustrasjonen fra Hydrogenrådet, som et departement har nedsatt. Dette med fra olje og forurensende biler til noe som kommer fra vann og blir til vann når vi bruker fornybar energi, nemlig hydrogen. Men jeg var nylig i India for å samarbeide om denne type teknologi, og jeg kom meg akkurat ut av New Delhi før denne orkanen Hudhud traff India. Og det minner meg også på at det er mange tegn på at det skjer noe med klimaet som vi må gjøre noe med, og en av dem er at det er alt for mange sånne stormer, og det er lett å være nordmann, det regner litt mer og er litt varmere om sommeren, men ellers så går det greit, men det er ikke greit når den der treffer deg. 500 000 ble evakuert på grunn av den. Så vi må gjøre noe. Og det vi skal snakke om, det er hydrogen, element nummer 1 med kjemisk formel H. Skal vi se? Der, ja. Hydrogen er det mye av. 90% av universet er hydrogen. Så sånn sett, ikke noe problem. På jorda er alt hydrogenet vårt bundet som vann. Jeg hørte et foredrag en gang, var det noen som sa at det er ikke nok hydrogen på jorda til at vi kan drive alt mulig rart med hydrogen. Men det er det. Det er nok vann til at vi kan lage alt det hydrogen vi trenger. Og når vi bruker det, så blir det jo vann igjen. Så det er greit. I vann så er hydrogenet ved lav energi, og det vi må gjøre er å bruke fornybar energi og splitte vannet og lage hydrogengass. Da har vi høy energi. Så ved å gå frem og tilbake her, så kan vi leke med energi. Det er som sagt mer enn nok hydrogen i vann til alle tenkelige energiformål. Det finnes noe hydrogen også i naturgass og i olje, og der har vi det problemet da, at dette er billig, det forurenser, vi får CO2-utslipp, og vi får klimaendringer av det. Men det har høy energi. Ikke sant? Så det er så lett å pumpe det opp, og så er det lett å bruke det, for da er energien der. Du trenger ikke bruke sollys eller vind eller noe som helst. Men som sagt, det går ikke helt bra i lengden. Vi må gå over fra fossil energi til fornybar, solbasert energi. Men hvordan skal vi lagre og transportere dette sollyset? Det er jo ikke alltid sola skinner eller vind blåser. Og hydrogen har noe med dette å gjøre. Så nå skal jeg snakke litt om biler. For det er en av de kuleste måtene å bruke hydrogen på, få mindre forurensning, det er å kjøre hydrogenbiler. Og da må jeg tenke litt tilbake på en japaner som sa vi må revolusjonere bilsektoren, og så lagde han Toyota Prius, den første hybridbilen, og alle lo til å begynne med, men ingen ler lenger når det kommer nye typer bilteknologi. Nå kan vi få plug-in hybrider, så vi kan bruke elkraft i enda større grad. Jeg tror dere kan like mye som meg om dette. Denne har vi overalt. Nissan Leaf kom for et par år siden kommersielt og er en stor suksess. Helt elektrisk, fordi det finnes batteriteknologi som klarer jobben. Og ikke minst så har vi Tesla som klarer jobben dobbelt så bra som Leafen, hvis du betaler litt mer enn dobbelt så mye. Alt er utmerket. Men det skjer også noe annet, fordi denne Teslaen og elbilene, de er jo veldig bra, og de kan gå ganske langt. Men hvis du skal kjøre enda lenger, kjøre en større bil og kjøre enda lenger uten å måtte stoppe og lade, så må du ta med deg noe energi kjemisk, og da kan vi bruke hydrogen. En brenselcelle er en innretning hvor vi har hydrogen på en tank. Jeg vet ikke om dere ser noen. Hvor skal jeg stå? Ja. Hydrogen på en tank. Hydrogenet går inn i brenselcella, blir til protoner som går gjennom en membran, og elektronene i hydrogenet må gå rundt. Det er ikke sikkert alle av dere kan elektrokjemien bak dette, men så reagerer det med luft som vi tar inn i brenselcella på den andre siden. Og det at dette hydrogenet og det oksygenet så veldig, veldig, veldig gjerne vil reagere med hverandre til vann for å få lavere energi, tvinger protonene gjennom og tvinger elektronene rundt, og dette driver motoren i bilen vår. Dette er sånn som en hydrogenbil virker. I realiteten så er det tenkt at den skal se sånn ut. Her er en Mercedes A-klasse for mange år tilbake. Her ligger hydrogenet under baksetet. Her er brenselcella under forsetene. Her er det litt varmeutvekslere og sånt. Og så er det litt batteri som gjør at dette også er en hybrid. Og så er da spørsmålet, finnes denne bilen da? Ja, den har kjørt rundt i Norge i flere eksemplarer i flere år og vist at den fungerer. Den virker helt ned til 35 kuldegrader, og det er bare å vri om nøkkelen. Det er ingen lyd, men det er bare å vri om å kjøre.
Det virker. Toyota kommer med sin hydrogenbil. Det er samme mannen som lagde Prius som har lagd denne. De kommer med sin neste år i kommersielt salg. Kommersielt salg er foreløpig litt dyrt, men heldigvis har vi gode insentivordninger i Norge som gjør at hvis du har råd til en Tesla, så har du også råd til den. Og Hyundai, de har som sitt motto at uansett hva Toyota gjør, så skal vi gjøre det før og billigere. Og det gjorde de. De kom med sin kommersielle bil i 2013, og det ble solgt to av den i Norge. I tillegg så har vi noen som er her på prøve fra Hyundai. Jeg har kjørt den også. Det er en nydelig bil å kjøre. Det er akkurat som å kjøre en elbil, rask i akselerasjonen, ingen lyd. Du kan virkelig ta fotgjengere på overraskelsesmomentet. Og den slipper ut bare vann. Så det kommer vann ut av eksosrøret da. Men det er ikke noe eksosrør, for det er ikke nødvendig å ha et eksosrør hvis det som kommer ut er vann. Det er bare å slippe det rett ned, eller det kommer som damp da. Ok, en sånn en bil, den, sånn som den Hyundai iX35, som er den første serieproduserte hydrogenbilen, den har typisk 100 kW elektriske motorer som drives av en 100 kW brenselcelle stack, som det heter på godt norsk, og et litium-ionopolymerbatteri som er der for å kunne hente energi når du bremser og sånne ting. Den går opp til 160 km i timen, gjør unna 0-100 på 12,5 sekunder, som ikke er superbra, men helt ok for en såpass stor bil. Den har 5,6 kilo hydrogen ved 700 bar, og det er noe av det mest fantastiske, at vi har lært oss å lage sånne polymerbaserte tanker som tåler 700 bar med hydrogen. Den gassflaska du hadde på labben når du tok masteroppgaven din, den har 250 bar, og den er laget av tjukt jern. Disse tåler 700 bar. Det er fantastisk. Og da får vi med oss nok hydrogen til at vi kan kjøre i dag 400-500 kilometer, snart opp i 600 kilometer med disse bilene. Og du fyller full tank på 3 minutter, og det hydrogenet det kan komme fra komprimert hydrogen, fra elektrolysører, naturgassreformering eller biogas. Vi kan få det fra både fornybare og fossile kilder. Og vi komprimerer det opp til 1000 bar, og kjøler det ned og rett over på bilen. Vi har også busser i Oslo, altså busselskapene her, og Oslo og Akershus er veldig positive til dette, og tester disse bussene. Hvor skal du fylle hydrogen da? Det er jo da det neste spørsmålet. Og vi er så heldige at vi ikke alltid har gjort det vi gjorde i begynnelsen, nemlig å tenke at det er lurt å lage en vei hvor vi kan kjøre fra A til B. For det dumme med det er at, nei, det er bedre å si vi kjører fra A til F. For hvis fyllestasjonen på C er nede, så kommer du ingen vei. Så det var ikke så stor suksess kanskje med hydrogenveien fra Oslo til Stavanger. Men Oslo som hub for hydrogen er nå i live, takket være det har vært en litt trang periode. Men du kan nå fylle hydrogen på Statoil. Her står det hydrogen nederst på skiltet på Statoil-stasjonen på Økeren. På Sintef på Gaustad, på Rosenholm her fyller vi bussene. I Drammen og på Lillestrøm og nede i Porsgrunn. Så det er ikke i dag noe problem å få tak i hydrogen her, og bilen kan gå til Lillehammer og tilbake for eksempel, eller til hytta tilbake. Det skal vi se. Hvem som eier disse stasjonene har vært også litt kronglete, for det tar nemlig noen år enda før du kan tjene penger på hydrogen. Så spørsmålet er hvem skal betale i mellomtiden. Og det har vært litt sånn forskjellige eiere her, som mer eller mindre velvillig har drevet dette. Og også det norske elektrolysørselskapet som leverer hydrogen, opprinnelig Norsk Hydro Electrolyzers, har skiftet navn flere ganger. Og det som er kult nå er at investor Streis Petalen har kjøpt eller betalt seg inn og investert i dette selskapet, og nå tenker hydrogen er bra økonomi på sikt. Det er veldig bra. Så nå er dette i bra livet. Norge er en skipsfartsnasjon, så her vi kan også tenke andre måter å bruke hydrogen på. Jeg tror det som blir veldig viktig, og som Teknologi-Norge virkelig må interessere seg for, det er å bruke hydrogen ombord på skip. Det er mange konsepter for hvordan skip kan fange fornybar energi. Denne båten her har vindturbiner. Dette er ikke pipene, dette er vindturbiner som samler vindenergi. Dette konseptet samler solenergi. Og så må du da lagre den energien ombord. Og det kan du gjøre med batterier, men det er grenser for mye energi du kan få inn i batterier. Det som er bedre er å elektrolysere vann og lagre det som hydrogen ombord. Så har du en brenselcelle, og så driver du båten med elektrisitet fra brenselcella.
Allerede i dag er det mange hybride typer båter. Du får for eksempel ikke lov til å seile inn til Venezia etter hvert med vanlig drift. Det må gå på batteri på grunn av forurensninger. Her er et skjema som ikke dere kan se, fordi at det kommer litt sånn rart ut av den prosjektoren, men her er ment å si at det er mange skjemaer for hvordan vi kan ta fornybar energi. Her er det vindmøller. Vi elektrolyserer dette til hydrogen. Noe av hydrogenet sender vi inn til hydrogenbiler. Noe lagrer vi slik at vi kan sende det ut på nettet. Når vindmøllene ikke går rundt eller sola ikke skinner, så kan vi kombinere det med biogass. Noe biogass kan bli gjort om til hydrogen. Noe biogass kan gå inn på et gassnett. Noe av gassnettet kan gå inn til brenselcellene og lage elektrisitet, og noen av bilene kan gå på gass. Altså, dette kan bli et stort integrert system som bruker fornybar energi i størst mulig grad og lager det. Dette skjemaet her var laget for flyplassen i Berlin, men dette kan også gjøres på mye større målestokk. Norge er ikke, dette er ikke viktigst i Norge, for vi har våre sjøer og vår vannkraft, og det er jo en perfekt lagringsmåte for energi. Vi tar ut det vi trenger, men resten av Europa trenger en annen måte å gjøre det på, og hydrogentanken er en av dem. Skal vi se. Det fantastiske er jo altså at du kan fra vann lage oksygen og hydrogen, komprimere det rett opp på en sånn tank, komprimere det videre opp til et høyt trykk, og ta det ut igjen bare ved å slippe hydrogenet baklengs og kjøre prosessen baklengs og ta ut energi når du trenger det. Så enkelt er det egentlig. Nesten. Her i forskningsparken så forsker vi på dette ved Universitetet i Oslo og min forskningsgruppe FASE. Vi studerer protonledende keramer som elektrolytter i det her. Vi har mange EU- og forskningsrådsprosjekter. De har kule navn, Metallica og Elektra og sånne ting. Det er viktig. Vi utvikler brenselceller og elektrolysører for det her, men vi har også en tilleggsaktivitet som jeg ikke har snakket om i dag, og det er hydrogenmembraner for carbon capture and storage. To firmaer er startet på bakgrunnen av dette. Norex startet vi i 2001, som lager utstyr for karakterisering ved høy temperatur og i kontrollert atmosfære, da spesielt hydrogenatmosfærer av materialer. Og de selger flometre og gassblandere og ovner for dette, og holder til i forskningsparken. Og Protia ble startet i 2007, eies nå av amerikanske investorer, utvikler elektrolysører og brenselceller for hydrogen, og naturgassprosesser, altså nye prosesser for omdannet, for eksempel skifergass til verdifulle produkter. Her er en celle som er Norex sin målecelle med Protia sin membran montert på. Ja, det var materialet i et elektronmikroskop. Sikkerhet. Jeg sa jo til å begynne med at noen tenker kanskje at hydrogen er ikke helt sikkert. Men for det er på grunn av den der. En gang så eksploderte et luftskip fullt av hydrogen. Eller det eksploderte ikke, det brant opp på grunn av lynnedslag. Men for andre typer brensel har også sine problemer. Her er en norsk tunnel hvor en lastebil har tatt fyr. Det er livsfarlig å være inne der. Det er vi alle klar over. Det er mange måter å omkomme på i en sånn en sak. Hadde det vært en hydrogenbil som hadde brent inn i den tunnelen, så den hadde ikke eksplodert. Hydrogen hadde brent. Og det ville sildret en liten bekk med rent, krystallrent vann som de som var der inne kunne drikke. I stedet for å omkomme av den gassen der. Her har man satt fyr på to biler, en bensinbil og en hydrogenbil. Hydrogen ved 700 bar trykk kommer ut av et hull. Hvis du tenner på det, jeg mener det er ikke nødvendig å tenne på det, men hvis du gjør det bare for det var vitsen her, så vil den brenne med en sånn flamme, mens bensinbilen, der renner det bensin ut, og det brenner litt rundt omkring. 3 minutter senere, så er bensinbilen selvfølgelig helt ødelagt, fordi den bensinen har du overalt. Det er giftig, og du kan ikke være inne her. Her er bare flammen blitt litt mindre, og hvis det satt en person her inne, er det ikke sikkert han en gang ville merke at det var en flamme bak der. Så hydrogen er i dag, jeg vil ikke si at det er sikrere enn andre, men hydrogen er like sikkert. Mye energi samlet på et sted er alltid litt farlig. Det er alltid noen faremomenter, men det er ikke større med hydrogen enn med de andre. Så jeg kan konkludere med at hydrogen kommer helt sikkert. Hydrogen er like sikkert som alle andre typer brensel. Og dette gir muligheter for innovasjon og teknologibedrifter som Norge bør utnytte. Vi har alltid vært en hydrogennasjon. La oss sørge for at vi fortsetter å være det. Tusen takk.
Takk for det, Truls. Da får du noen spørsmål fra panelet. Strålende, Truls. Også flott at en professor kan være så god markedsfører. Så jeg lurer på hvilket av disse selskapene du representerer. Men jeg skal ikke spørre deg om. Som jeg representerer? Ja, det er bare tøyse. Jeg eier men... det ene. Glimrende. Det ble jo liksom... Toys for boys and girls, masse av det du viser. Glimrende, ja. Og den, med den hydrogenbilen, vi kjøper vel den i Norge også, hvis designet er bra, det er plass til unger i baksetet, og politikerne gir insentiver, gjør vi ikke det, eller? Ja, det, jeg er ikke i tvil om at nordmenn er villige til å kjøpe disse bilene, selv om de er litt dyre til å begynne med. Det er bare sånn vi er. Hva snakker vi om da? Hvor mye de koster? Er det sånn Tesla-pris, eller? Ja, fordi de to Hyundai-ene som ble solgt kommersielt, kostet 600 000, men med noen med litt hjelp, vil jeg si. Både skattefrihet og eller hva heter det, avgiftsfrihet og litt annen hjelp. 600 000. Men, det er jo spennende med bruk inn mot liksom, bil og privatsegmentet. Du var litt inne på det med båter. Du hadde også et bilde som viste var det lufthavnen i Berlin. Kan ikke du si litt mer om hydrogens potensial? Litt sånn i større energisystemer, større vehicles kanskje? Jo, jeg tror saken er den at vi kommer aldri til å klare å konkurrere om å lage brenselcellene til biler. Altså, den industrien jobber for fort og på sin måte, så der kan vi ikke bidra. Vi kan utvikle systemer som leverer hydrogenet til fyllestasjonene. Det mener jeg vi må gjøre. I dag kjøper vi alt for mye sånn fra Danmark og Tyskland til de stasjonene vi har. Det er helt unødvendig for en teknologinasjon som Norge. Og så mener jeg at skipsfart for eksempel er helt i begynnelsen. Der har vi jo kunnskapen. Vi har muligheten til å være med fra begynnelsen og ta et grep om det og utvikle det. Og det er passe store systemer. Og det er litt mindre krav, tenker jeg, til sånn som letthet og sikker... Jeg sa ikke det. Det er sånn litt lettere å få noe til å funke på en båt enn det er på en bil. Så jeg synes at skipsfart er et utmerket sted å begynne, og virkelig vi bør satse. Og det var nylig en konferanse i Bergen, en og alene på det. Og jeg er sikker på at alle som er her i salen har jo en elektrisk bil. Det er jo forutsetning for å komme inn døren, vil jeg tro. Ja. Men... Ja, det var enda bedre. Men for at dette skal bli da kommersielt tilgjengelig, slik som disse planene, hva er den største utfordringen for at dette skal bli en suksess? Ja, det er jo å få levert hydrogen til, på en måte som gjør at det er kommersielt interessant for noen å levere hydrogenet på en fyllestasjon. Og det ble regnet ut for noen år siden at det break-even-punktet vil komme i 2025 til 2027, så vil det være så mange biler at det lønner seg å bygge en stasjon, og du faktisk tjener penger på det. Og jeg har ikke hørt at det er noen endring på det, men teknologiene er der, det er bare at du må få, ikke sant, hva skal komme først, alle bilene eller alle fyllestasjonene. Og det tar noen år før det er nok av begge til at begge er happy. I mellomtiden så vil det være litt smertefullt. Ok, så det er egentlig bare på en måte kapasitet og mengde som skal til for å få opp lønnsomhet, det kommersielle i dette? Ja, fordi teknologiene er her. De kjører rundt i bilene, betyr at de er godkjent av EU, godkjent på norske veier. Det sa jeg ikke, men det å fylle hydrogen, det var noe vi trodde for noen år siden, at det, hvordan i verden skal en vanlig person kunne fylle hydrogen på 700 bar? Men det er altså det samme som du gjør når du bruker hageslangen. Du tar en sånn greie med en sånn som sier klikk, og så dytter du den på, så sier det klikk, og så drar du kreditkortet, og så trykker du på en knapp. Og 3 minutter senere, så sier den pling, da er den full. Kan jeg spørre om en ting til? Er det en mulighet for at hele denne elektrolyseprosessen, altså at vi kan få bort fyllestasjonene, at teknologien kan utvikle seg sånn, la oss si på skip da, som det tross alt er en størrelse for, at du kan få hele prosessen ombord på skip? Det var absolutt meningen, altså det var det jeg mente å si. Skipet har både elektrolysøren og brenselcellen ombord. Og i prinsippet kan det være samme enhet. Som du så, du kan bruke samme enheten til å lage hydrogen, og så lage strøm etterpå. Kan vi få det for fly også da, eller? Nei. Et siste spørsmål fra meg, Truls. Hydrogen, helt sikkert? Ja, det er helt sikkert. Takk.